det var veldig vanlig å være husmannsfolk, men de som var husmannsfolk var gjerne nederst på rangstigen ofte. De var fattige og trengte gjerne hjelp. Hadde de ikke en jordlapp på husmannsplassen, så var de enda fattigere enn det igjen. De som var husmannsfolk, de levde gjerne på det de dyrka og grodde og bodde med, for å si det sånn. Så her er da stua, og så er det fjøs, og så er det låve. Og her var det da mor og far og fire barn som bodde sammen. De kom hit i 1914, i april 1914. Da var det Julie Mathiasdatter og Olav von Dresen, som dere ser bildet av der sånn. Borghild Ruud som var tegnet, som kom hit. De hadde flyttet fra en annen husmannsplass, som de ikke trivdes ved, og kom da til denne nye husmannsplassen. Den var jo selvfølgelig ikke ny, den Prøysenstua her, den er godt over 200 år gammel, og tilhørte Hjelmstad gård, som ligger på baksiden her. Ligger langs Prestvegen, som dere har spasert litt bortover her, og var en vanlig husmannsplass. Med da mange naboer. Det var 20 husmannsplasser langs Prestvegen. De ble eid av de forskjellige gårdene på denne siden og denne siden. Navnet Prøysen er tysk, kommer fra det tyske stedsnavnet, Prøysen med EU. Det var andre husmannsplasser med tyske stedsnavn, Hamburg, Lübeck og så videre. Men det skal ikke lenger enn ned til navnet her før det kommer til Kusvea, da. Så det var ikke bare tyske navn. Hvorfor disse storbøndene hadde valgt å kalle opp husmannsplassene med tyske stedsnavn, det vet jeg ikke. Det er det ikke noen dokumentasjon på, de har jo bare gjort det. Så navnet Prøysen stammer rett og slett herifra, og er et artistnavn som Alf tok når han ble kjent i senere tid. Han het egentlig Alf Olafsen, og ble født 23. juli opp i den senga der. Dere må bare kikke og se og spørre mens... Jeg står her, jeg. Innenpå her er det et kjøkken. Innenpå der igjen er det et lite pettico, som ble kalt, det er fransk, for et lite værelse. Og den delen der av huset ble svært lite brukt på vinterstid, for der er det ikke isolert, så der var det veldig kaldt. Og sommeren var det jo greit nok da. Men det måtte jo ha mat på vinteren nå, så mor Julie kledde seg i vintertøy og laget mat, for det måtte det jo. Men det var dette som da var oppholdsrommet da. Det var her alle sov. Men det var her de spiste mat og lekte og gjorde lekser og alt mulig rart. Alf han gikk på skole, det gjorde for så vidt alle søskene hans. Men han fikk gå mest på skole, for når de var ferdige med 7 år på Furu, så fikk Alf lov til å fortsette. Han fikk gå fortsettelseskole og senere annet skole. Så han fikk litt videre utdanning der. Da fikk de også gjerne stipendier fra kommunen eller staten, så da hjalp jo det litt på. Så da fant de bøker og lånte bøker og i det hele tatt, og kom seg på skole etter hvert. Han likte veldig godt å gå på skole, for da fikk han utsatt det han ikke likte, det var gasjearbeidet. Så da slapp han å drive med det så lenge han gikk på skole. Han var veldig smart. Han lærte seg å lese lenge før han begynte på skolen. Og det syns kanskje at lærerinna var litt plagsomt, men for i norsktimene pleier han ikke akkurat å følge med da. Dette er kunden fra før, sånn. Men han var veldig lur. Han lærte seg matte veldig kjapt. Han lærte seg å skrive veldig kjapt og lese veldig kjapt, som sagt. Så det var en veldig smart gutt, men en litt annerledes gutt som gikk på skole her. Det fikk han også ofte høre, dessverre.